Stavanger, the most beautiful city in this world. Ja, riktig god annen påskedag. Det er den siste dagen i påsken i Stavanger, og den dagen blir det faktisk påskens beste vær. Men se, der er is på bilrutene, der er iskaldt, rett og slett frost i natt. Det skal ikke være særlig varmt, men til gjengjeld så blir det i hvert fall sol. Nå er det jo så kaldt at det går nesten ikke an å være ute og nyte den solen, men det går i hvert fall an å sitte og se på den og bli litt bedre humør. Ja, det skal ikke være så verst i morgen heller. Kanskje påskeværet kommer nå en uke for sent. Det kan jo godt være, det ville vært typisk Stavanger. Jeg har en riktig god annen påskedag, dere fortjener sol. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Vitenskap fullt ut uten lovverksomhet. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gul.